Nå har vi fått folk i sofaen igjen. Hvem er det vi har i sofaen? Du må ikke stille stå vanskelige spørsmål. Altså, jeg begynner ganske hardt. Oi, nå drev du ikke på første spørsmål. Ja. Nå visste vi mistet det en gang. Han takker ikke live radio. Som ikke er live. Tror du riktig, han er ikke bygd for live. Nei. Herre, se på hjelm er sterk nok for å takle dette. Altså, han har tatt en sup av den whiskyen. Ja, han har tatt en sup av sånn sup. Men det er sånn kanel. Og han er hypersensitiv for kanel. Åh, vi er i gang.